Neste kategorien, årets mest solgte spillefilm, prisutdeleren her, Asbjørn Slettemark. Ja, det er utrolig deilig etter å ha vært på ni videofestivaler og endelig stå på scener og ikke sitte der nede. Jeg vet hvordan stemningen hadde vært rundt bordet da. Men det er to ting jeg lurer på da. For meg er det to ting som skal til for at det blir, en ekte gallamiddag på videofestival. Og det første er, for jeg kom akkurat inn døra, jeg lurer på, har Erik Smoda kjørt røyketrikset? Ja! Ok, 50% videofestivalmiddag. Og det andre er, har Frode Vangen lovt at han skal bruke Mamma Mia-pengene på champagne på narspill? Ja, da er det videofestival. DVD-bransjen i Norge, noe jeg virkelig lærte når jeg jobbet i Faro-journalen gjennom 10 år, er jo at det er jo DVD-bransjen som holder liv i såkalt forhandlerleddet. Har vel overgått både musikk og det meste andre de siste årene. Norge er vel da landet hvor en kjøper mest DVD per innbygger. Det er filmene som er nominert til årets mest solgte spillefilm. Det er jo da tre filmer som har bidratt til å betale blant annet dette kalaset her i kveld. De tre filmene er jo da bestående av, to av de er litt sånn, litt oversminket, svensk, litt opppuslet jente. Motstanderen er en stolt norsk motstandskjempe fra 40-tallet. Dette er de nominerte. Årets mest solgte spillefilm. Jenta som lekte med ilden. Max Manus. Menn som hater kvinner. Yes, jeg hadde tenkt å kjøre masse sånn konvolutt-humor, sant det? Vinneren i kategorien årets mest solgte spillefilm, han er norsk, og han heter Max Manus. Den er funky. Det er veldig gøy at en norsk film også skårer høyest i denne kategorien. Og vi er utrolig fornøyde med å jobbe med Max Manus. Det har vært veldig gøy. Det har vært en drøm. Og dette her viser at norsk film absolutt kan leve opp til Hollywood-produksjoner. Og så håper vi at det kommer til å komme veldig mange gode norske spillefilmer fremover. Tusen hjertelig takk.